Du Marianne, i går, da var jeg på en veldig kjekt møte. Ja, om hva da? Om turen vel? Ja. I september, 11. til 13. september, da drar hele menigheten til Holmenvatn. På høsttur? Ja. Ja. Men det er jo for alle folk. Alle folk i Tenanger som har lyst til å være med. Og det er en hel haug med ungdommer som har meldt seg på. Og familien. Ja, og voksne. Men jeg håper du også har lyst til å melde deg på. Men du, hva skal vi gjøre der? Ja, det kan du spørre om. Ja. Vi snakket litt om det. Ja. For mulig vi hadde lyst til å ha et tema. Ja. Og da skal vi ha å bygge relasjoner. Ja. Og det er jo spennende. Ungdommene de har tenkt å ligge i telt, så vi håper på fint vær. Så det blir litt sånn leir i leiren. Ja. Så jeg tenker det kan bli gøyt. Ja. Og få bygge litt relasjoner med det er litt kul for ungdommene, hver med ungdommene. Ja, klart det. Ja, kjempekjekt. Jeg husker vi var jo på en sånn tur for noen år siden, og det var kjempekjekt for hele familien. Ja. Både de yngste barna, de eldste barna og oss voksne. Ja. For vi ble kjent på en helt annen måte når vi fikk noen dager til å være sammen, i stedet for bare å treffes litt her og der i Tenanger. Ja, litt sånn. Ja, da er det litt sånn flyktig gjerne. Og da har vi litt god tid å sitte og drøse og bli bedre kjent med hverandre. Så hvis du og dine ikke har meldt dere på, så må dere gjøre det. Helst innen tirsdag, men det er litt rundt i kantene, sånn at hvis du for eksempel i løpet av neste uke, så er det kjempe.